Velkommen. Vi skal i denne filmen ta en kort introduksjon om tester i programmering. Tester brukes veldig mye i programmering for å avgjøre om to variabler er like hverandre, ulike, den ene er større enn den andre, og så videre. Tester kan gjøres veldig avanserte, men vi skal begynne med et ganske enkelt eksempel der vi sammenligner to tall. Vi begynner med et tomt dokument, og så lager jeg meg en variabel som jeg kaller for tall 1. Den tilordner jeg verdien 5. Jeg lager en ny variabel som jeg kaller tall 2, som jeg gir verdien 3. Disse verdiene her, 5 og 3, de er helt tilfeldig valgt. Det jeg ønsker å gjøre med programmet mitt, det er å sammenligne variabelen tall 1 med tall 2. Og til å begynne med så kan vi jo sjekke da om variablene er like hverandre. Og for å gjøre det så bruker jeg kommandoen if. Og hvis jeg lager en parentes, og hvis jeg nå inni denne parentesen skriver tall 1, dobbelt er likestegn, og så tall 2, så er dette kommandoen for å sammenligne variablen tall 1 med tall 2, og sjekke om de er like. Og da fungerer if på den måten der, at hvis det viser seg at tall 1 er lik tall 2, da kjøres koden som står mellom snirkelparentesene. Og da kan vi jo skrive en melding slik tallene er like. Altså, den koden som står mellom snirkelparentesene, den kjøres kun hvis tall 1 er lik tall 2. Og den selve testen, det er denne operatoren her, et dobbelt er likestegn. Nå ser vi at tall 1 er 5, og tall 2 er 3, så de er jo ikke like. Så da bør det forhåpentligvis ikke skje noe. Men vi lagrer, og så sjekker vi, og da ser vi at her skjedde det ikke så mye, og det skulle det heller ikke gjøre. Hvis vi nå endrer den ene variabelen fra 3 til 5, slik at tall 1 og tall 2 er like, så bør forhåpentligvis teksten «tallene er like» skrives ut. Så vi lagrer 1, åpner nettleseren og kjører programmet. Da ser vi fikk ut meldingen «tallene er like». Det finnes flere tester her. Vi kan sjekke om et tall er større enn et annet. For eksempel ønsker vi å se om tall 1 er større enn tall 2. Så bruker vi et slik større tegn. Vi kan ta den også. Tall 1 er større enn tall 2 på den måten her. Nå ser vi at de er like. Så nå bør det ikke komme noe i konsolvinduet. Det gjør det ikke. Jeg kan la tall 2 være større enn tall 1. Da bør det heller ikke komme noe i konsolvinduet. Jeg lagrer og laster nettsiden på nytt. Og det gjør det heldigvis ikke. Men så kan jeg nå øke tall 1 til 9. Og lagre, og nå ser vi at tall 1 er større enn tall 2, og nå bør teksten tall 1 er større enn tall 2 skrives ut. Og det gjorde det. Det finnes flere slike operatorer. Nå brukte vi større enn tegn. Vi kan også bruke mindre enn tegn. Vi kan bruke større enn og er lik. Da sjekker man om et tall er større enn eller er lik, og tilsvarende mindre enn er lik. Og så har vi en litt spesiell enn, det er utropstegn er lik, da sjekker vi om tallene er ulike.